God morgen. Da er det en ny dag, nye muligheter. Og i dag så er det faktisk to intervalløkter som står på programmet. Det er en tøff dag, men samtidig er det den kjekkeste dagen i uka. Jeg håper at kroppen er bra, og at jeg får to gode intervalløkter. Nydelig vær. Tiden kommer i gang. Og jobbe litt. Nå er jeg ferdig med første økta. Det er alltid tungt på morgenen, så det var det i dag også, men jeg gjorde det i sko. Godt fornøyd med økta, og ser egentlig bare frem til en ny økt i kveld. Så nå blir det egentlig å komme seg hjem, få seg med noe mat, få en liten søvn. Så er det tilbake og gjør jobben på neste økt. Da er jeg akkurat ferdig med å sove. Har gjort under skolearbeidet for dagen. Og egentlig nå så bare venter jeg på økta nummer to. Bare ligge i senga og slappe av og holde beina høyt. Og egentlig bare venter på at økta skal komme. Det er fint vær, og egentlig alt er på plass. Og alt ligger til rette for en god økt. Da er jeg på vei til Torvestad for en god kvalitetstrening. Nå har jeg hatt vondt en stund, men nå har det begynt å komme seg. Det gikk fint i dag tidlig, og jeg håper at foten holder i dag også, og at det blir ikke noe mer. Det var fint, så det er alltid lett, synes jeg. Altså når du får sånne svar på treningsfeltet her, så hjelper det veldig godt på, både på selvtilliten og på videre trening inn mot løpene som kommer. Veldig bra. Utrolig fint det der. Fine gjeng. Og så har du Mats i superform nå. Det var en persøkt, så jeg måtte slite litt i dag. Mats så veldig pigg ut i dag, og det lover veldig godt for sesongen. Jeg er enig. Har tro på det. Det er det jeg må leve opp til. Det gjør han nok også. Etter treningsøkt i dag så har jeg vært relativt flat, så jeg har bare gått for en grandiosa. Gjør det enkelt og greit. To gode treningsøkter, vil jeg si. Hvor spesielt den siste økten var veldig bra. Og det som er positivt nå er de siste dagene her, foten egentlig har vært veldig bra. Etter jeg har fått svar på MR, så har jeg fått øvelser fra Rune, og vi har egentlig lagt en plan på hvordan vi skal jobbe videre. Og det virker som det funker bra for øyeblikket, så jeg er veldig fornøyd med det. Da er det tiden kommet for at jeg skal legge meg. Det skal bli godt å sove litt. Det har vært en lang dag. Jeg har løpt 31 kilometer i dag, så jeg kjenner nå at beina er klar for litt hvile, så det skal bli godt.